Vil du ha et posjert vaktlegg, eller? Ja, så må jeg ta det. Ja, vil du ha et posjert vaktlegg, eller? Nei, takk. Vil du ha et posjert vaktlegg, eller? Idiot. Vil du ha et posjert vaktlegg, eller? Vittefrans, det var min feil. Vittefrans. Hva er du ler da? Ler av raringen som holder vaktlegg. Nå klarer jeg det, det ikke noe problem. Si det, ikke snu deg mot Tore da. Nei, jeg gjør ikke det, jeg gjør ikke det. Vil du ha et posjert vaktlegg, eller? Det er fordi du vil ikke gjøre det, Vidar. Ikke gjøre det. Nei. Vil du ha et posjert vaktlegg, eller? Nei, takk. Nei, det går ikke. Hva? Rullet vårt var vel flott ut her, hadde jeg går på det, Tore. Det er så god. Ja, hvordan da, mener du? Ja, hvordan da, mener du? Har du hatt på den trusene min? Nei, det har jeg, ikke. Jo, jeg har det. Ja, det er Løvenskjold-familien som bor der nede. Løvenskjold-familien bor der nede? Du kan se homerollen herfra, men du ser jo faen ikke midtstubakken. Nei, for den er lenger ned. Den er på høyre sida. Den er på høyre sida, ja. Du ser jo, men det er veldig bra mottak på både radio og TV. Trionsol ligger der oppe. Altså, du hører radio veldig klart? Det er veldig høyt. Mm, du kan skru ned volumet. Det burde jeg gjort. Mm. Her er det dusjen. Har du fått noe hjelpemidler sponset av staten til det badet her? Ikke fått noen ting på hjelpemidler. Så dette her må jeg klare meg selv. Mm. Her er det bare... Her er det vanlig skru på og lukk igjen, og ikke noe håndtak. Alt er glass. Mm. Glass. Nå får du ikke den opp igjen igjen. Nå står det en lapp der. Er den låst, eller? Nå har vi et problem her. Så hvis du bare tar i litt, den ruser til meg. Der har vi. Det er jo ikke bra. Der skulle forsvaret ha kommet og smørt her, for her er problemet ligger. Og den... Her er det ikke forsvaret selv som kommer. Her skriver en lapp til meg selv. Døra er fremdeles løs, så bare ferdigstiller og åpner og lukker. Hold øverst! Når du drar, så har jeg laget et bilde av meg selv, at folk som er på besøk skal vite det. Mm. Badekar. Ikke noe sklimatter, ingenting. Ikke noe sklimatter, ikke noe. Nei! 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 Nei!
Hva skjedde? Ja, men kommer du på mono? Jeg synes liksom at Grand Prix-greier, så det funket så bra med deg da. Jeg synes det var så bra der da. Takk, så hyggelig. Jeg synes også egentlig at det er ikke så ille med radioresepsjonen på TV, så jeg synes dere er morsomme av og til. Oi. Jeg beklager. Den må vi se på. Hvor lukter det? Bort. Har du hatt på den trusene? Nei, det har jeg aldri hatt. Hva har du på? Har du hatt på deg den trusen? Nei. Faen. Shit. Vær så god. Har du hatt på den trusen noen gang? Det er rart det der, altså. Det er rart det der. Har du hatt på den trusen noen gang? Fy faen. Har du hatt på den trusen noen gang? Nei. Det har jeg aldri. Eller, jo, det har jeg. Fuck me.